Nei, det er jo stort det. Femmila er jo kanskje det man setter høyest, og sa var det før vi har sagt at det har trent noen timer for den, så det er jo godt det at du lykkes. Mange var i ferd med å avskrive deg som distanseløper og definere deg mer som en sprinter. Nå står du her med femmilsgullet. Hvordan kjennes det? Nei, det kjennes godt. Det var ikke noen føre som passet meg i dag, men ja, jeg hadde en veldig god dag og var lett egentlig i stigningene, og det var viktig for meg, og det er klart det her føles det bare fantastisk her første omgang. Tønseth sa det føre var det verste han noen gang hadde gått på. Hvordan var det for deg? Ja, det var tungt. Jeg følte meg ikke. Klart det var ikke noe som passet meg, men jeg prøvde å gå så fornuftig som mulig og tenke. Prøv å være i en posisjon som gjør at det var mulighet til å kjempe om gullmedaljen når det var igjen et par kilometer. Du står nå med 4 VM-gull og har gjort ditt beste mesterskap noensinne etter et tøft år. Hvordan er det? Hva betyr det for deg? Nei, det har vært et viktig mesterskap for meg. Jeg har trent ganske mye, fokusert mye mot dagene her i Falun. Og jeg har i hvert fall gjort en solid jobb for å være rustet til å tåle 5 mil, og det føles vanvittig bra, så klart å stå her og stå med gullet nå. Akkurat nå så er jeg litt sånn paff, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er mye inntrykk og tanker som svirrer rundt i hodet, så jeg er litt ordløs. Hva er de sterkeste tankene akkurat nå? Nei, det er jo en enorm lettelse å klare å vinne 5 mil da. Jeg har klart 3 på rad i 09, 10 og 11, og så har jeg vært off i 2 år, og så klarer jeg igjen å komme tilbake og vinne 5 mil, og det kjennes nok det henger høyest av det som har skjedd i mesterskapet der, så henger 5 mil der høyest, klart. Er det her det største du har gjort? Ja, klart jeg har vært med i Holmenkollen sammen med som står på siden her. Det var et eget kapittel, og det glemmer man aldri, men på en måte å stå her nå, det betyr mye for meg og dem som har stått rundt meg og dem som har jobbet sammen med meg mot det målet her. Vi har brettet på armene og vi har gjort en solid jobb, så klart jeg er lettet på deres vegne og mine vegne. Og, ja. Hvem har betydd mest for deg? Nei, det vet de. Når jeg sier de som har stått rundt meg, så vet de godt hvem det er, og jeg trenger ikke å gå mer inn på den. Ja. Vil du se oppløpet da? Nei, det var det. Det vil jeg ikke. Det vil du ikke? Hvorfor ikke det? Nei, jeg vil bli ferdig her nå, så fort som mulig. Hva venter nå, Petter? Nei, nå vet jeg ikke hva som venter. Nå er det vel mikson hele tiden, og så er det vel noen premieutdeling og sånt. Hvis du ser litt lenger frem? Ja, det er jo World Cup igjen. Og enda litt lenger? Neste helg, og helg etter det, så jeg må prøve å komme igjen. Denne familien kommer til å sitte i kroppen en stund. Tusen takk skal du ha. Gratulerer.